Og høy hvining på første rad I hele salen. Ja, det utrolig for samme folk. Hvordan påvirker deg? Altså, jeg kjenner at jeg får den energien. Jeg bare av og til så blir det litt sånn her. Oh, precis som bare føler at jeg får enda mer energi. Ja, det betyr ekstremt mye det sykt. Og fikk han så mye energi, Bertina, at det der falsettsyngingen kombinert med dansingen gikk fint? Altså for det første så jeg utrolig glad for at du har valgt noe Timberland produsert. Ja. For meg så var 2000-tallet, det var Timberland. Han hadde på en måte en finger med I alt fra Missy Elliott til helt til Bjørk. Ja. Så dette synes jeg kult. At du en entertainer, det det ingen tvil om. Du tar folk med storm, dansingen av de og showingen av de gir deg en autoritet. Det veldig gøy når dere rapper, da ser du igjen hvor luse dere blir. Det en sangkonkurranse. Ja, sikkert gjør meg selv upopulær. Jeg litt I tvil om du nailer sangdelen like bra. Du har jo hørt det hele tiden. Jeg har ikke noe vis å si det om igjen, synes jeg noe mer. Nei, nei. Det der, men det kommer, og jeg digger deg, jeg synes du altså, jeg har lyst til å treffe frem kameratene dine igjen, Egil og Jonas. Ja, Egil og Jonas. Fantastisk artig, og dere jo så presise, og dere har hatt en uke på dere eller noe sånt. Eller mindre enn en uke. Så alt kommer veldig. Hvordan er det at de sier at de ikke synger så helt top-notch? Blir du lei deg? Nei, altså jeg tar det til meg, og jeg ønsker å jobbe med det. Altså selvfølgelig på å opptre på et slikt program, men slik setting har jeg aldri gjort noe før, så jeg blir veldig nervøs, og jeg kjenner at de kikker inn. Men det sånn, jeg tar det til meg, jobber med det, og så ønsker jeg å utvikle meg bare masse, så jeg setter pris på det.